Morgenstund er noe tull i grunn. Da det bare å ønske hjertelig velkommen til trøttemandag. Det har du nevnt. Det var da. To sekunder. Det er vett. Alla Kraviken, alla Xeppi, alla Ramguy, alla King Bing, Erik Bono. Og Tyse Ramguy, som er på sin 7. måned med sub. Med sånn sub. Tusen takk. Ja, det mandag. Det en stund siden sist. Det jo da, ja, siden torsdag da. Det ikke så lenge siden, men det jo en liten stund. Jeg ser helt forstyrret ut i dag, jeg vet ikke helt hvorfor, og hva det er. Er det gjenskinnet oppe der? Hjelp, kanskje jeg burde skru av. Nei, det hjelper ikke. Jeg vet ikke helt. Kanskje jeg bare ser forstyrret ut. Ja. Vært sykemeldt, det jo enten kjipt eller digg. Det kommer an på hvor syk du har vært, og hvor meldt, holdt på å si. Jeg pleier alt å si hvis en lærer var borte på skolen. Håper de er så syke at de må holde seg borte fra skolen, men så friske at de kan kose seg litt hjemme. Håper det samme har vært med sykemeldingen de. Tog for eksempel... Ja, nå vet jeg ikke hvem du er, da. Operert, så fikk jeg ikke lov til å sitte eller bøye meg i 2 uker. Ok, den kjip igjen. Så den ligger eller stå. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg hadde klart å ligge i 2 uker. For å være ærlig, jeg er et sittemenneske. Jeg har aldri vært fan av å ligge og gjøre ting, på en måte. Ligge og se på TV eller ligge og game for eksempel. Det har aldri vært noe spesielt glad i. Så ja. Men masse god bedring og forstått bra at det gikk at det gikk bra sånn sett, hvis det mening å si. Så ja, det mandag. Det har vært helg i mellomtida. Først en fredag, så en torsdag, nei, først en fredag, så en lørdag, så en søndag. På fredag så skjedde det ikke så mye, var egentlig bare, var på jobb, dausliten jeg kom hjem, var i fatningen dausliten, hele kvelden. Lørdag var jeg en tur til Okfors. Skulle egentlig spille Dungeons & Dragons på kvelden, men nei, faen, fredag var jeg så på fotballkamp, jeg. Norge Færøyene. Det var hyggelig. For da ble jeg jo sittende en stund etter kampen da, så satt jeg hjemme og halva fin i og bare skrevlet. Og det er jo alltid trivelig. Så det var jeg har helt glemt den trivelige fredagskvelden allerede. Det føler jeg litt dårlig gjort. Håper ingen av medlemmene, ingen som var med, ser. Jeg klør så jævlig på den eksamen, så det derfor jeg sitter her litt sånn fidget med høyre hånda, hvis det lov å si. Så ja. Nei, men sånn var det, ja. Sånn ble det. Skal egentlig spille Dungeons & Dragons på lørdag, men så ble det litt. Det tok litt lengre tid enn det som var planlagt. Og for at det var så jævlig dårlig vær, så den har endelig kommet hjem. Og jeg var jo da litt trøtt og sliten fra dagen før. Og så blir man jo litt sliten og sånn harri tur. Så sendte jeg melding til de andre som da var godt i gang og sa at vet du hva, det gidder jeg ikke. Og så ble det da, ble det til at jeg ikke gadd.
Litt dårlig samvittighet, men altså, det sludda og blåste surt, og bare tanken på å skulle gå ut og finne seg en buss da, nei, det var ikke fristende, rett og slett. I går bovla jeg, eller rettere sagt, i går prøvde jeg å bovle. Jeg og trekkspillet var ute med et par andre. Skulle da bovle. Og det litt kaos når vi kommer dit, merker vi. Men tenkte at det var sikkert bare mye folk. Ja, mye folk. Det får så være. Det er ikke helt orden på køsystemet der. Så det står kanskje kø igjen, kanskje kvart til 20 minutter, alt i alt. For å få bestilt bane og noe å drikke på. Men det ordner seg til slutt da. Kommer vi til banen. Funker ikke. Nett og slett. Vi sitter og venter på at den greia skal starte. Starter ikke. Vi sier ifra. Får beskjed om at vi må bytte bane. Vi bytter bane. Kommer i gang. Vi spiller kanskje i 10 minutter. Så vil ikke maskina sette ut kjegler mer. Så går det å si ifra. Det tar en halvtime før det blir fiksa. Spiller kanskje i 2 minutter. Så feiler det igjen. Denne gangen gjør det å sette ut feil antall kjegler. Det setter ut for eksempel 1 når det skal være i alle der. Det setter ut alle når det skal være 2. Litt sånn frem og tilbake. Ikke helt innenfor. Så vi sier ifra. Det går en halvtime til. Nei, det tok ikke så lang tid. Men da fikk vi spilt. Fikk spilt ferdig serien. Kanskje litt til. Hva skjer? Det henger seg. Vi får se om vi bytter bane. Går tilbake til den banen vi var på forrige gang. Starter aldri. Så innen da så sa vi bare, nå gidder vi ikke mer. Nå gidder vi ikke mer. Fikk vi et gavekort da. På bowling. Det er jo litt ironisk. Selv om jeg har vært der før. For et år siden omtrent. Og da funket alt smertefritt. Så jeg går ut ifra at det her bare var en såkalt floke. Og nå er det på en måte... Ja, ikke sant? Og det var floka. Så jeg gir i benefit of the doubt. Derfor jeg ikke nevner navn. Ikke at det er så jævla mange bowlingsteder i Oslo da. Men uansett... gir en sjanse til. Hvis det er ille da, så skal vi nevne hvem det er. Det var egentlig min helg. Ja, jeg driver faktisk og tenkte på Wii Sport Bowling. Jeg fant en liten glitch der, hvor du kunne skyte ballen fremover, som ville faen. Prøvde å finne en måte å gjøre det på IRL, men det innebærer da at jeg må kaste, og så må jeg lagre all krafta holdt på å si statisk i bowlingballen og så skyte ut samtidig, og det er jo ikke fysisk mulig. Som jeg har spilt mye i bowling i mitt liv også. Kanskje ikke så mye, det er sikkert folk som har spilt mer i bowling enn meg. Men har noe spilt litt da. Så det var egentlig helgen. I dag skjer ikke så mye. Sånn egentlig. Så ja. Er det så mye å si? Vi får jo ta litt nyheter. I dag. Ok, Kinect var jeg aldri så mye på. Min søster hadde... Kinect, så jeg prøvde litt. Men tror ikke jeg spilte bowling. Så jeg bare spiste noen rafting-greier. I dag kommer den nye læreplanen. Største endring av skolen på 13 år. Kildekritikk, praktisk arbeid, digital dømmekraft og læring om 22. juli er blant temaene kunnskapsdepartementet har lov til å fokusere på den nye læreplanen som lanseres i dag.
Målet må legges ny læreplan i skolen frem, og målet gjør undervisningen mer relevant for fremtidens elever. Dette skal læreplanen fokusere på. Demokrati og medborgerskap, bærekraftig utvikling, folkehelse og livsmestring. Tas i bruk for 2020. Ja, det greit. For ja, det sto vel 13 år. Jeg fikk jo aldri være med på forrige læreplan. Den kom jo da rett etter i... Ja, den kom etter jeg slutta på... videregående, eller... Den begynte jo mens jeg var på videregående. Men når jeg gikk i andre klasse, tror jeg. Så jeg husker de som gikk under meg. De hadde en ny læreplan. De hadde litt annerledes navn på faget og litt sånne ting. Og da tror jeg også det samme var nedover på... nedover på barne- og ungdomsskole. Jeg var jo... jeg var selv et barn av L97, som sikkert... i hvert fall hvis demografien stemmer. Mange av dere også er. Halla da Ginge, by the way. Jeg hoppet jo fra første til tredje, for da de innførte 10 års grunnskole. Så det husker jeg. Så ny læreplan, alltid, det blir jo på en måte da litt omrokeringer. Det blir litt annerledes, blir litt nytt, blir litt spennende. Spennende. Spennende, spennende. Ser at Ramguy skriver her at sus, klopp igjen. Mye penn og papir på læreren. Jeg tror det varierer fra skole til skole, altså. Bare helt ærlig. Kjenner jeg som jobber på skole, og der er det veldig mye bruk av... Det er Oslo-skolen, da. Flere landskole i Oslo. Der er det veldig mye bruk av såkalte iPads. I alt mulig. Min gamle skole, der jeg jobbet for 10 år siden, holdt på å si. Altså der jeg gikk en gang, og også da jobbet et halvt år. Så var det i hvert fall sånne smartboards. Hvor mye digitalt det er. Altså det er jo digitalt by def. Mye fokus på det. Så jeg vet ikke, det kan at det varierer fra skole til skole, eller fra fylke til fylke, eller kommune til kommune. Men ja... Nei, det er det. Du har ikke noe frivalg. Så absolutt burde det være... Det burde være litt mer... ja, standardisert, ja. Men det er kanskje det, da. Med den nye læreplanen. Så går det... Så er det jo noe. Det er ikke fritt noe valg på ungdomsskole heller. Det er vel ikke før videregående. Og... En ting jeg prater litt om med trekspillet, og da folk jeg kjenner som har oppvokst i Oslo, så tenker jeg det er jo ikke akkurat fritt skolevalg hvis du går for eksempel, hvis du bor i Hønefoss da, så er det ikke fritt skolevalg. Du har 2 videregående å velge mellom, og det er ingen av de har samme linjer. Ja, du kan dra til Drammen, eller du kan dra til Ål, men det er liksom ikke bare, hvis du er 15-16 år, så er det ikke bare å flytte til Drammen, eller pendle Ål Drammen hver dag, liksom. Så det er jo... Så ja, man er på en måte støkk hele livet, med mindre man er så heldig at man bor i storby. Eller nå vet jeg ikke hvordan det er i Akershus. Sus, klapp igjen fitta nå. Please. Jeg vet ikke hvordan det er i Akershus og sånne ting. Der kan det også hende at man har litt mer fritt skolevalg, at det går an å reise litt. Eller bare ikke reise alt for lenge. Så i teorien er jo dette positivt, at det blir en liten oppsving. Tåregass i Hongkong. Glad jeg ikke er i Hongkong. Ja, virker kjip. Jeg har alltid hatt lyst til å besøke Hongkong. Kanskje ikke nå. Flere skutt og drept i California. Det er jo noe ikke hyggelig. Ja, men sus, vær så snill da. Klapp igjen.
Du. Ti still. Ja. Si hei. Ja. Fire personer skal være drept i California. Skutt og drept. Familie skal se på fotballkamp i hagen. Da har en person begynt å gå inn og skytte. Ja. Det Land of the Free, et cetera, et cetera. Det alltid en tragedie når slike ting skjer. Frode Berg jo tilbake I Norge. Vil jeg tro hyggelig for han. Satt meg ikke helt inn I den der Frode Berg-saken. Antall at jeg skjønte at han hadde vært litt spion uten å helt vite det, virker det som. Eller fått beskjed om å være spion. Uten å egentlig helt skjønne hva det innebar. På en måte bra det løste seg. Sånn sett. Ser en klar tendens at næringslivet flyr mindre. Nordmenns flyvaner holder seg jevnt, viser ferske tall. Flyskam biter rett og slett ikke på nordmenn. Stod det ikke at... Ser en klar tendens til at næringslivet flyr mindre. Nordmenn flyr ikke mindre, ok. Totalt sett, flate flyreiser nordmenn mer og mer ut. I år kommer det en liten endring I forhold til fjor, hvis ny undersøker transportsøkende reiser til utlandet. Lavere kronekurs som gjør det dyre for oss å reise opphold oss utenlands. Han anslår en nedgang, blablabla. Ingen flyskam å spore. Nei, det var jo dumt det. Jeg er ikke overrasket. Det holder ikke bare med å si at... Ja, fly bæsj, ikke fly. Så flyr ikke. På en måte, det tror jeg ikke. Det jo bare bevisst nok en gang her og der, at folk mye talk, lite walk. Eventuelt noen I samfunnet som talker høyt, og som, mens da resten walker, Så det var på en måte, jeg vet ikke, det kom vel med den der flystreken, så ble den der flyskammen et begrep. Så folk ble bevisst på det. Jeg synes det ja. Jeg forstår ikke enig at vi ikke skal fly så mye. Men at vi liksom bare forventer at, ok, nå skal vi flyskam. Og så mener jeg jo også at den flyskam, hele flyskam-biten har hatt feil fokus. Det er ikke de som drar på familieferie annet hvert år som problemet, liksom. Tenker jeg, da. Det de som... næringslivet, da. Hvis de har gått ned, så jo det bra. Som flyr... sånn som en av lærerne jeg hadde på Handelshøyskolen BI. Han var da, hadde det samme faget, både I Bergen, Trondheim og Oslo. Så han fløy jo da hver uke. Bergen-Oslo... Oslo, Trondheim, Trondheim, Bergen. Da tenker jeg, han mer problemet enn en person som, ja, tar en tur til syden hvert år, da, på en måte, tenker jeg. Det en god ting hvis næringslivet har dalet litt. Hvis næringslivet har dalet litt. Ellers har det skjedd masse, men ellers har det ikke skjedd så mye jeg gidder å nevne. Nå vi på gamle nyheter. Pass på hvordan du setter t-lysa dine. Hvis du setter masse t-lys sammen, så kan det bli en stor brand, så vet du det. Vær forsiktig med t-lys. Yep. The weather. Får vi ta... regner mye overalt, egentlig sør for, ja, hvis vi ser bort fra Møre og Romsdal, så ser det egentlig ut som det regner fra Trøndelag fylke og ned. Helt greit I nord, fortsetter å regne I sør, regner seg faktisk litt oppover, kanskje litt mer nærmere Trondheim by. Masse regn, litt snø, hvis du høyt nok, ser det ut som.
Og så det kvelden, og det regner fortsatt som faen. Blåser litt I Oslo. OK temperaturer, men det blir varmere utover kvelden, og varmt om natta. Ikke fått testa Planet Zoo, dessverre. Ikke fått testa Star Wars, dessverre. Ikke fått testa Modern Warfare, dessverre. Rett og slett... økonomisk... holdt på å si... litt økonomisk hemmet for tiden, som gjør at det ikke har blitt så mye nye spill. Jeg valgte å prioritere Outer Worlds. I retrospekt så angrer jeg kanskje litt. Det var ikke det beste spillet, skal sies. Helt ok. Det jeg har lyst på Star Wars, jeg har lyst på Planet Zoo, jeg har lyst på Modern Warfare. Ting jeg som står på lista mi, så forhåpentligvis kan dette konseptet kalt jul hjelpe litt der. Får vel sjekke e-posten før vi runder av. Your November newsletter is here, takk for det. Geir Åge, altså da Graviken, spør, hvorfor har du skjegg? Puss. Hvorfor har du skjegg? Nei, det rett og slett de gangene jeg ikke har skjegg. Så jeg hører han alltid klær skjegg bedre. Og de gangene jeg ikke har skjegg, så jeg flink å barbere meg hver dag. I kanskje 14 dager. Så går jeg litt lei. Nå det rett og slett at jeg skulle prøve å spare et år. Og så tenkte jeg, ok, vi prøver å spare to år. Og da tenker jeg, nå gidder jeg ikke mer. Jeg også tror kanskje dette siste gangen jeg har langt skjegg. Sånn at så hvis jeg barberer meg nå, så kommer jeg aldri til å la det... gå så langt, har jeg hørt. Jeg tror det kommer til å bli like langt igjen. Sier jeg da. Nei, det egentlig latskap. Og da være så heldig at folk mener jeg kler skjegg bedre enn ikke skjegg. Så det egentlig komboen av det. Latskap og komplimenter. Så det blir nok tre år her også. Jeg har jo stusset litt på det av og til, skal sies, i mellomtida. Men ja, 2. januar blir det vel da, blir det vel da 2-årsjubileum. Så da først kommer 2. januar. Så vi får se. Jeg barberte meg en lille julaften for et par år siden. Da skulle jeg egentlig bare stusse det. Eller ta det ned kraftig, var planen. Var det ganske langt. Og så gikk det for så vidt greit. Og det blir jevnt og fint med denne maskinen. Problemet at med maskin og sånn sko, eller som det heter, det som sitter på maskinen, så kommer jeg ikke til her. Så jeg fikk en sånn Hitlerbart-ish ratio, at det liksom var sånn ganske kort her. Så sto det da fortsatt veldig mye ut her. Og prøvde da å ta det ned manuelt, men det så ikke bra ut. Da fikk jeg en sånn bru. Da måtte jeg bare ta alt. Eller da måtte jeg gå ned på laveste setting, som jo da 1 millimeter. Og da tenkte jeg, vet du hva, da kan vi liksom godt bare ta alt. Tross alt hjul. Så gjorde jeg det da. Da ble det sånn. Det var siste gang jeg barberte meg. Jeg hadde snakket om før, og kanskje jeg savner litt å barbere meg. Jeg synes det litt sånn hyggelig å gjøre. Men det jo kanskje det at jeg ikke har gjort det så mange ganger. Hadde jeg gjort det hver morgen, så hadde jeg sikkert gått møkk lei. Det mitt hot take på det. Men da tror jeg vi kaller det en kveld, rett og slett. Tusen takk for at dere tittet innom. Trivelig som alltid. Hjertet i chatten skal dere få. Riktig ønsker om god kveld. Ha en fantastisk mandag, en fantastisk uke. På lengselet, ja. Så ses vi igjen til samme tid i morgen, håper jeg. Vet jo aldri om man forsover seg, eller et eller annet skjer, ikke sant? Men det jo ikke planen, da.
Nå ser det ut at det blir full uke denne uka her, med morgenstund. Det en stund siden sist, så det hadde vært hyggelig om vi fikk til. Anyhow, vi snakes på lengst. Kanskje himmelen døtter ned. Himmelen har åpnet seg, så hvorfor skal han ikke dette ned I tillegg? Ta det lugnt, så snakkes vi I morgen. Hei då!